Alright, så hei sammen folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag folkens er tilbake med en helt ny video på min kanal. Og akkurat nå så er vi inne på Mindplex. IP-en er som sagt mindplex.net sikkert, eller et eller annet. Link er uansett nede i beskrivelsen. Så i dag så har de kommet ut med en ny game mode. Jeg er ikke helt sikker på hva de har kommet ut med i dag akkurat, men i alle fall den er veldig ny, som heter Speedbuild. Den er ganske sånn veldig spesiell game mode som jeg har veldig lyst til å prøve ut på kanalen. Får se hvordan reaksjonen dere ser. Dere er veldig glad i at jeg spiller build battle og sånn, men i alle fall skal vi se her da. Hvor finner vi det her såkalte Speedbuild? Her har vi Super Spleef, Runner, Turf War, Dragon, bla bla bla, Deathtag, Micro Battle, vi har Capture, bla bla bla, vi har masse spennende. Jeg tror kanskje vi må bruke kompasset våre så, på å finne, kan vi se, ja, hvor er det han da? Det er Speedbuild, det heter da. Det heter så mye som Speedbuild. Det har ikke kommet da, kanskje det er Speedbuilder, så heter jeg, vet du, det er en nytt game. Click to join instantly, da gjør vi det, så joiner vi med en gang. Ok, yes, skal vi se nå. Gamen starter om 20 sekunder, det var akkurat da, så da ser jeg det snart. Alright, så da er vi i matchen, det ser sånn her ut. Her har vi Gwen the Guardian, det er da han som er da den her store lederen. Og vi skal da gjenskape det her. Ok, vi skal gjenskape det her, greit. Ok, skal vi se, vi har oransje her, det er mellomrom. Og så tar vi, ok, jeg har glemt det med en gang. Jeg har glemt det, yes, jeg har glemt det med en gang. Det er så korttidshukommelse på meg at det er helt overraskende. Skal vi se da, var ikke sånn her det var da? Det var jo sånn det var, og så var det sikkert noe sånn der. Nei, det var det ikke, æsj, ok. Kom igjen Fredrik, der klarer du. Sånn. Der. Og så var det sikkert noe sånn her, var ikke sånn da? Nei, det var det vel ikke. Skal vi se da, det var sånn var det. Skal han, ok, jeg må bare ta og så gjøre hermet jeg med andre der nå, sånn. Og så tar jeg bare gjør sånn her, sånn, der og der. Ok, det ble ikke riktig. Men, åja, det var ikke bare, det var en bort der. Men det går fint. Skal vi se, nå datte jeg vannet her da. Hvorfor datte jeg vannet nå? Ok, jeg har scoret 67%. Den greien, men det var Tokyboy 2000 som var Lumenta som tapt matchen, og da ikke kunne være med i spillet mer. Så da, ja. Ok. Ok. Jeg tror jeg skal klare den her. Den her så veldig, den så veldig utfordrende ut, men jeg tror jeg skal klare det. Det som er slit med i alle fall i matchen, eller i gamet her, det er størrelsen på ting. Hvor stort enkelte ting skal være, for jeg husker jo ikke hele, vet du. Det er jo så, det var tre, ok, det skal være tre i midten. 1, 2, 3. Der, og så sør nå, hvor skulle den her an? Skulle den her kanskje? Går han til å være så dårlig til å huske på ting? Der. Åh, fikk perfect match! Det var akkurat sånn her også. Åh, hvor bra! Hvor bra! Det er for at når du lager det akkurat det samme som det var, så får du noe med det perfect match, og da får du, da skårer du 100%. Det var akkurat sånn her det var. Så, ja, det ble litt overraskende at jeg fikk det, altså. Det var litt overraskende. Jeg trodde jeg hadde gjort helt feil, men jeg fikk 100%. Så det er supert. Kjem andre den her og har prøvd seg ganske godt fram. Jeg tror ikke det var sånn her det var, men det var trolig sånn. Ok, det begynner å bli få spill igjen. Her er det Cobble Fortress. Ok, hvordan tar vi, ok, det ser ganske simpelt ut. Er det, hva er det midten her? Vi får ikke å fly opp, eller vet du. Men jeg tror vi skal få til det. Ok, skal vi se her nå, husker jeg det her. Vi skal i hvert fall inn sånn her sånn. Vi må bare skynde oss og bygge opp alle sammen nå. Var det sånn, den skal ikke der. Vi skal skynde oss og Der. Ok, det her husker jeg. Jeg husker det så. Det er sånn der. Ja. Der. Perfect match. Herlig. Supert. Det der klarte jeg ganske bra. Ok. Kan vi se her nå. Hvor lang tid er det nå? Det står sikkert på noen team time left her også. Ja, det står der 3. Ok. 3, 2, 1. Og så. Ok. Yes. Supert. Jeg fikk i hvert fall perfect match på den forteste tida på 21 sekunder, så det er herlig. Og jeg fikk 100% i score, så det her kan jo egentlig ligge an ganske bra, eller? Kan jo, jeg tror det her kan bli ganske bra, men jeg kallte det så veldig bra. Så han ble eliminert da. Ok, cow, chicken, cow. Ok, vi har kylling, ku og ku. Ok, det her skal jeg huske på, det her. Det her kan ikke være vanskelig.
der, der og der. Og så må vi ha en inngang, samt hvor vi må ha tre på dem her. Skal vi se her nå. Jeg tror kanskje hvis vi er først på å få en perfect match, eller i alle fall å klare det, så har vi mye mindre sjanse på å ryke ut først. Det var ikke så veldig vanskelig den her, men det var det som smarte, det at når det liksom, når det er liksom, det er enkelt samtidig som det ikke er så veldig enkelt, for grunn av at du må jo huske på alt, det må jo få hukommelse og av det. Du må huske på det liksom. Så er det enkelt, så klarer du å huske på det, og da blir det, da er det liksom det som smarte. Så anbefaler jeg oss å prøve det her altså, for det her er et ganske unikt og ganske artig game mode. Ok. Kan vi se, you score 100% i han. Ok, hvem er det som lurer ut da? Han der blir nummer, han ble ikke ferdig. Ok. Eliminated, det kanskje heter det. Ikke lurer ut da. Eliminated. Nei, jeg vet ikke. Aner ikke. King sized. Ok, skal vi se nå. Hvordan er den under her? Det skjer ikke som noe som er under her. Da tror jeg nok 1, 2, 3. Ok, da tror jeg skal huske det. Da tror jeg skal huske det. 1, 2, 3. Med en opp der. Og så var det 3, vet du. 1, 2, 3, var så kort. Den var sikkert det, vet du, den var det. Ok, husker jeg nå, vet du, herlig. Nå ble det først, da ble det først blitt jeg. Herlig på 16 sekunder, å det er så bra. Det er så bra, det er så herlig. Jeg tror vi ligger godt an på å vinne det her, altså. Tror vi gjør det. Ser ut som, ja, du kan jo også ødelegge det her hvis du ikke er fornøyd også. Jeg kan ikke gjøre noe for noe her, jeg har fått 100% riktig på det. Han der kompisen min på andre siden her, og har også fått det. Gwendigarden is impressed. Jeg tror alle sammen har fått riktig. Her har vi Thors hammer. Ok, det står som en liten utfordring. Ok, skal vi se. Den er to fra midten, og den er to der. Ok. 2, 3, 4, 5. Greit. Og så en blokk. Ok. Nei, søren. 1, 2, 3, 4, 5. Nei, var den veien da? 1, 2, 3, 4. Jo, den var her, var den da? Nei, det var den ikke. Det var den ikke. Nei, det her blir feil. Det her blir feil. Eller blir den riktig? Nei, det blir den ikke. Nei, nå kommer jeg til å rykke. Jeg kødde ikke, jeg tror det er sånn her. Det er det ikke, eller vet du. Nei, søren, nå kommer jeg til å rykke. Dette var ikke bra. Dette var ikke bra, vet du. Dette var ikke bra nok. Var ikke det tre, hva? Jeg følte liksom det var der. Der, oi, shit, ok, nå, ja. Der, og sånn, ja, nei, jeg har ikke en sjans. Klart ikke den der, det var sånn det var, vet du. Og det var sånn, nå tror jeg rykk på den her, altså. Jeg skulle ha 77%, ok, det var nesten riktig, kallet jo feil, åja, det var sånn her, men det var jeg som var lummet da, nei, og så tappte jeg på den der. Åh, det der var ikke meningen. Åh, så ser jeg så frem, det er den enkle den her etterpå. Åh, det der var surt altså, det der var surt at vi ikke klart. Men yes, jeg tror vi skal gå tilbake til hubben, jeg tror vi skal gjøre det, og så skal vi ta en ny runde med det. Jeg synes det er ganske artig, det er jo et nytt game her også, så det er selvfølgelig, åh, reklame i Minecraft til og med. Men det er jo liksom det her, det er jo en ganske fengende game mode, fordi at det er jo sånn et sånn replika game da. At du må huske på det, og så må du gjenskape det, så det er jo det som liksom blir det artige her. Ok, hva vi ser nå, nå må vi jo klare å join speed builders. Herlig, join instantly, det får vi gjøre det. Og så starter vi om 20 sekunder. Så jeg er klar også, jeg har 3 weavers to claim. Ok. Daily. Oh shit. Shit. Ok, jeg får masse rart i hvert fall. Men jeg er klar. 2, 1 og 0. Der er vi inn. Så i gangen her så skal jeg, jeg må vinne altså. Altså, jeg føler bare at det kribler sånn i hendene på at jeg har sluttet å vinne. Tranquil lake. Ok, det som er utfordringen her blir bare egentlig gresset. Tror jeg nok. Grasset her, der, 1, 2, 3, og så blir det... Men det var litt, jeg er litt usikker på om det var sånn her akkurat det skulle være. For det var sikkert noe sånn her, var ikke det? Det var sånn her. Perfect match, please. Det var sånn da. Hvordan var den da? Var ikke den sånn da? Jeg mener den var sånn, jeg. Skal vi se, har du klart det? Nei, det var ikke sånn. Nei. Det var på toppen da, men jo, det var ikke sånn her da. Jo, det må jo være sånn her. Jeg kan ikke være langt unna i alle fall hvis det ikke var sånn her. For det her synes jeg var ganske likt. Time's up. Ok, nå er jeg spent. The Garden Judge in. Jeg må ha sånn 90 etter den, hva da? 92%. Ok, hva var det som var feil her? Ah, ok.
De skulle neppe om toene her, skulle de på ikke den øver sånn her. Men jeg tappte i alle fall ikke, så det er supert. Vi er i hvert fall inne i gamet. Catch them all, se dem her, den er grei. Ok, dun. Ok, hvis jeg nå begynner med den her, så tror jeg nok jeg skal ha en god sjanse på å komme meg videre. For at den her skulle ikke, den skulle sånn, den skulle der, med den her i midten, hvor den her skulle over. Og så, hva hadde jeg glemt nå? Jeg har glemt den siden der. Den har jeg. Der. Perfect match. Herlig. Jeg husker på det. Supert. Så bra. Nå er jeg i hvert fall garantert sikker på at jeg ikke ryker ut her. For jeg klarte den. Jeg tenkte liksom min strategi på det her var at hvis jeg lager den nederste her, med den her midten og øverste, så vet jeg hva som skal være det svarte rundt. Så det er jo egentlig veldig mange strategier på hvordan du ønsker å tenke det her. Red versus blue, ok. Den går veien her. Ok. Da prøver jeg å bygge den veien her, for da vet jeg som noenlunde på hvordan veien det er. Jeg vet ikke om jeg har noe bra strategi på å tenke meg frem til det her heller. Det er det som er the big question mark. Hvordan, eller hva slags strategi jeg bruker på her. Men i alle fall, det var rød som skulle den veien her. Så var det iron bars her nå. Og så må det sikkert være dem her i motsatt retning. Skal vi se nå, det finner vi veldig snart. Og det var perfect match, herlig. Supert, red versus blue. Og det var jeg som klarte å bygge det der. Så håper jeg ikke tar en fail sånn som jeg gjorde sammen med den Thor samler deg. For jeg håper ikke jeg får den igjen. Men kanskje, what? Ok. Ok. You score 100%, ok, men hvorfor dette nedover? Ok, nå, ja. Wee! Ok, en liten dag på ballbåndet. Den ser jeg klar, ok. 1, 2, 3, ok. Her er 3, og her er 3. Ok, den er klar, ok, den var faktisk sånn her også. Ok, men den husker jeg på. Den var ikke så komplisert som jeg trodde. For det som gjenstår nå er bare de oak. Det er bare de her som er igjen. Og der har jeg proof match. Herlig. Nå blir jeg spent på å se om andre også klarer det. Nå blir jeg veldig spent. Fantastisk, Melvin klarte også på perfect build. Skal se om noen andre, de har fortsatt 10 sekunder igjen. Fantastic Amy. Skal se her nå, det er kanskje, oi, kanskje noen YouTuber her også. Jeg vet det er Fantastic Amy og Melvin. Kanskje det er noen YouTuber-legg med en collab eller noe sånt. Det har vært litt sånn spennende å sette den YouTube-kanalen her. Vi får se. Det er spennende i alle fall. Jeg scoret 100%, det stemmer det. Og nå er jeg litt svimt på hvem som ryker her, for jeg kan ikke det. Det var Nori NL som ikke klarte det. Og han datt ut, og resten klarte 100%. Gjorde det. Big Blue Orchid. Ok. Du. Greit. Åh, den her tror jeg kan bli vanskelig. Det som er problemet egentlig med meg, er at jeg husker ikke hvor høyt og langt det skulle være. Skal vi se. What, var det 2 mer? Hæ? Åja, ok. Nei, det var tulla. Det var sånn vann. 1, 2, 3. Nå ble det stilt oppi pappen, skulle du si. Nei, det var akkurat ikke, men var det nært da? Var det nært liksom? Det var sånn her, vet jeg. Jo, det var sånn, men det var grønn i midten. Ja, det var en annen farge inn i midten. Åh, det var nesten da. Ok, jeg datte i hvert fall ikke ut der. Det var nesten en fantastisk Melvin. Klarte ikke der. Åh, det er det som er litt nærpinn at du ser ikke oppi der også. Nå ser du da, den her er vel ganske enkelt. Den her kan ikke være noe vanskelig. Vanskelig altså. Den her, ok, den er bare der på toppen der. Det er når det begynner å bli nervepinende. Det begynner å bli vanskelig, vet du. Det er da det begynner å bli vanskelig. Skal vi se her nå, kommer og se. 1, 2, 3, og så skal de her opp.
Samtidig, ok, da må jeg sånn her, der og sånn. Herlig. Perfect match. Supert. Men de kan jo egentlig, de har liksom sånn 8, ok, de har jo egentlig ganske god tid på å se på meg. Magical og alt som jeg fikk faktisk, perfect build. Ok. Så da ble det ingen som eliminerte. Her er det en anvil som ser sånn her ut. Ok, den er sikkert tre inne her, den er jeg. Vet du, sånn hukommelsesting og sånn, det er jeg ikke en stor fan av, for jeg har ikke noe bra hukommelse. Det er det som er problemet med. Hukommelsen min, den er så dårlig at det er nesten så... Jeg skulle prøve å få bedre, men jeg fikk en perfect match. Jeg gjorde det. Altså, når jeg tenker på hukommelse, så tenker jeg på egentlig, har du en lidenskap for noe? Altså, hvis du for eksempel er ganske glad i skole, for eksempel, og du plutselig får en interessant tema i for eksempel naturfag, at du skal lære deg masse om karbohydrater, nei, blir ikke, karbohydrater, fett og proteiner, sånn, hva som er det av monosakkarider, diasakkarider, polosakkarider, sånn, av glukose og cellulose og hele pakka der. Så hvis du er interessert i det, så tror jeg nok du kommer til å huske på det. Ok, it's easy, I promise. Ok, det her synes jeg var egentlig ganske dårlig. Ok, spruce, iron, vanlig, iron, dun. Åh ja, ok. Dun. Der. Nei, ikke tull meg. Spruce, iron, vanlig. Er det riktig da? Jo. 10, 9, vi har en villager også. Ja, det var jo ingen som sa til meg. Der kanskje. Ok. Men det visste ikke jeg. Nå er jeg spent på å se hva jeg får. Det var ikke der, men ok. Ja, vi klarte sikkert det samme. Ok. Dutch flag. Den dreier. 3, 2, 1. Ok, da kjører vi. Nå kjører vi Kellen. Nå kjører vi. Skal vi se hvis jeg klarer å få den her først. Den er ikke så veldig vanskelig den her heller, men det står igjennom. Det står imellom oss to. Ups, der. Herlig. Fikk jeg perfect match. Hun får garantert, og hun har 70. Ja, hun får det. Hun har. Det er et måte på. Hun er imponert, ja. Imponert er her, ja. Painter's van. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Den er tre under med glass over her. Ok. Så glemte jeg å se på lengden da. Selvfølgelig. Men jeg husker sånn, som cirka hvordan den var nå. Ok, 1, 2, 3. Og så blir den her. Perfect match. Supert. Den er ikke super vanskelig, men vi får se. Vi klarer det vi også. Vi har vel ganske like kommelse vi. Outlines. Den her er vel mer spennende. Ok. Gul, grønn, blå, rød. Gul, grønn, blå, rød. Gul, grønn, blå, rød. Gul, grønn, blå, rød. Ok. Den skulle sånn her. Så var det gul. Og så var det rød. Ok, det er ikke rød farge det her da, men jeg bare... Det er min strategi på å huske det. Hvordan søren han husker... Nå glemte jeg hvordan det var. Skal vi se, nå glemte jeg hvordan det var. Det må ha vært sånn her da. Sånn. Der og der. Perfect match, please. Var det ikke det? Det var mellomrom, var ikke det? Det var, vet du. Ok, men hvor skulle de grunne? Ok, de skulle igjen ut, ja. Ok. Hvem rykk nå? 70%. Åh, det er sikkert meg, det er sikkert meg. Det var meg, vet du. Åh, GG. GG. Det ble meg, selvfølgelig. Det var nesten da. Det var nesten da. Statistisk Amy som vant i matchen her. Det var nesten. Jeg glemte der. Jeg husker ikke den grunne, men sånn er jeg. Jeg kan ikke vinne hver eneste gang. Kan ikke det. Skal vi ta oss og hubbe her også. Så da må jeg si tusen hjertelig for å se på videoen her. Jeg håper virkelig at du likte den. Ta gjerne og så legge igjen en like. Ta gjerne og så gjør det. Ta gjerne og så knus den tommel opp nappen. Ta gjerne og så legge igjen en kommentar hva du synes om game-moden. Jeg synes den var superspennende. Da gjenstår det bare å få høre din mening om game-moden. Ta gjerne og så abonner og vart du for denne videoen. Så gjerne si til vennene dine og vart du ikke for denne videoen. Så gjerne si det til meg, så får du også følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du har det på skjermen akkurat nå.
Så får du ha en riktig god dag videre. Snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.